Litt for mye med tre runder på Brødrene Bø, sier Andreas her. Vi bør ikke diskutere det mye, kanskje? Nei, det riktig. Hvordan var det da løpet for ditt vedkommende, Johannes? Nei, jeg startet veldig bra. Sjuke bra ski i dag. Stod oppreist i hver nedoverbakke, og ville ikke renne forbi. Så klusset jeg litt med en magasinskift på stå der, og det blir litt sånn rot. Og da bommet jeg, men ja, stå er for dårlig, og liggende er bra. Vanvittig rykket til løypa på andre runden der, med en forkald som nesten måtte gi luke og grei, men så klikket det på standplass like etter. Ja, det var... Altså, jeg drog jo, og så tenkte jeg... Prøvde å slippe andre fram, men da ville ikke, så tenkte jeg, da kan jeg like godt la deg slite litt for det. Så det... Men det var vanskelig å gå først i dag, det var trått og... Ja, dårlig liggskyting, altså. Sør nok. Du har en liten jobb å gjøre på standplass nå. Ja, det er helt sant. Det er greit, Ola Lunde er kritisk, men i dag er jeg enig med han, for det her var for dårlig. Vi retter på dette neste gang. Ja, vi gjør det.